Hei og velkommen til Noro Twins. Jeg er Pia. Og jeg er Guro. Og i dag har vi en innkjøpsvideo til dere med tema for Halloween. Som dere vet allerede, så har vi en bloggserie gående nå der vi legger ut en kostymeidé hver søndag. Den uka som begynner i dag er Halloween-uke. Hver dag den uka her kommer det til å komme ut en ny video med Halloween-tema. Og vi begynner da med en innkjøpsvideo, selvfølgelig. Det første vi kan vise frem er det største, så jeg vil bare ha det unna, og det er kjøpt på Jysk. Det er to ruller. Det er et svart og et rødt. Det er 5 meter av hver, og det skal vi sy noen greier til et kostyme. Det er 2. oktober i dag, så vi har ikke lagt ut noe av bloggserien enda, så vi vil ikke si hva vi skal bruke det til, men dere kommer til å ha sett en del av det underveis, så... Dere har helt sikkert sett de her, hvis ikke så ser dere da til søndagen. Første søndagen så var det et Hermine-kostyme. Og Hermine, jeg valgte å ta et Hermine-kostyme fra når hun hadde på seg skoleuniform. Og så derfor så trengte jeg da et sånt kort skjørt. Det her kjøpte jeg i Sverige for 50 kroner. Veldig greit, og pluss at det er såpass fint at jeg kan faktisk bruke det senere også, hvis jeg føler for det. Så har vi shoppet på en butikk som er perfekt i sånne anledninger som det her. Jeg og Guro elsker Fretex generelt også, men når det gjelder det å finne ting og tang til Halloween-kostymer, så er faktisk Fretex et veldig bra sted å gå. Vi kjøpte denne sarongen. Det ordet har ikke jeg sagt siden jeg var 14-15 år og dro til Tenerife, liksom. Da hadde man alltid på seg sarong. Men vi fant denne lilla. Den skal Maria ha på seg. Vi er ikke helt sikre på om dere har sett den videoen enda, men Maria skal hjelpe oss med en video, og det kostet 10 kroner på Fretex. Neste tingen er en skjorte som jeg også brukte til Hermine-kostymet mitt, og som jeg skal bruke til et kostyme til. Den kjøpte jeg for 20 kroner på Fretex igjen. Veldig fin. Dette er ikke en skjorte jeg kommer til å bruke flere ganger. Kanskje hvis jeg skal kle meg ut flere ganger, men for 20 kroner så tenkte jeg sleng den med, for jeg kan bruke til 2 kostymer. Noe som er veldig greit, hvis du har fin ting du kan bruke til flere kostymer, det er jo ikke noe problem. Så hvit skjorte. Og man trenger jo absolutt ikke å kaste det når man er ferdig med det til denne Halloween. Du kan bruke det igjen neste år, bare bruk det til noe annet på en måte. Den her kjøpte vi samme sted som Guro kjøpte skjørtet sitt. Dette er også noe Maria skal ha på seg. Den koster 50 kroner. Og den er jo faktisk litt fin da. Det er ikke det verste vi kunne fått tak i. Nei, det er ikke det. På Panduro Hobby så kjøpte vi en pakke med sånne brune piperensere. De skal Pia ha i håret. Inner et kostyme. Så det blir veldig spennende å se hvordan det blir. Men de mener jeg kostet 39 kroner, hvis ikke jeg tar det feil. 39 eller 35 kostet. Ja, så det er ikke så gærent, og du får ganske mange oppi her. Så fant vi noe tilfeldigvis på Cubus. Det her var, Cubus hadde megasalg. Så de her kostet 20 kroner stykket. Det er ganske store, fine, svarte skjerf. Vi har kjøpt 3 stykker av dem, for Guro, jeg og Maria må ha et hver. Men det her er helt klart noe vi kan bruke i vinter. Så det er liksom veldig fint når du kan bruke det til kostyme, men så kan du bruke det til hverdags og vanlig etterpå. Så får Maria få beholde sitt da? Ja. Det neste vi kjøpte var 2 flasker på Fretex. Den blanke her kostet 10 kroner, den her kostet 25 kroner. Det er pynteflasker. Vi skal bruke det til litt mer spooky ting. Så det blir veldig bra. Men de her går det alltid sånn å pynte opp med etterpå. Du kan spraymale dem hvis du vil ha dem i en farge. Ha blomster i dem, sånne ting. Så det her er ikke noe som på en måte bare blir stående og ikke blir brukt etterpå. Noe som er kjekt. På Fretex så fant vi en kjole. Den kostet 20 kroner. Det er en gul kjole med noen blomster på. Den er veldig lang, og så har den bare sånne tynne stropper. Altså, jeg beklager om at du sier det, men jeg synes ikke den her er fin i det helt tatt. Men han passer perfekt til det vi skal ha den til. Så for 20 kroner så er det jo veldig greit. Også fra Fretex, en mørkblå t-skjorte.
skal også brukes til kostyme, skal heller ikke brukes etter at vi er ferdige med kostyme, for den her heller er ikke sånn, la meg gå med den her mens jeg er i butikken. Men det er ikke helt min stil da, for å si det sånn. Til videoen Maria skal hjelpe oss med, så var vi litt sånn usikre på hvordan vi skulle gjøre kostymet til Maria, så vi handlet inn til to forskjellige alternativer. Den kjolen her var alternativ nummer to, den kommer vi ikke til å ende opp med å bruke, så vidt jeg vet. Nei. Men det kan jo hende vi kan bruke den en annen gang. Det er bare en sånn, altså det er jo, den kjennes ut som silke, men det er jo ikke silke selvfølgelig. Men det er bare en kjole. Hvis man liker fargen og den her passer, så er det her en helt fin kjole å bruke til vanlig også. Jeg synes ikke den var så gæren, jeg. Den her kostet 20 kroner, så det er jo veldig bra pris. Og faktisk noe vi kan få bruk for etter hvert. Til sommeren kan være fint med en kort tightsunder eller et eller annet. For 50 kroner så kjøpte jeg den kjolen her i Sverige. Den er veldig lang, så det her kommer til å bli sånn... den har sånn helt korte armer. Veldig fin. Er også en kjole jeg kan bruke senere. Men den ser i hvert fall sånn ut, og er da... veldig lang, men passer veldig fint til kostymet mitt. Det blir selvfølgelig ikke Halloween uten at vi lager en DIY-video. Til det så har vi... egentlig juksa litt, men vi skal lage noe ut av det, jeg lover. Vi har kjøpt tre putetrekk. Vi har kjøpt to i en gullfarge og ett svart. Den videoen får dere se senere den uka her. Så vi får se hva vi klarer å lage ut av de. Så har vi kjøpt oss en bok. Dette er ikke en bok til å lese, men en bok til å holde på. Jeg brukte den i Hermine-videoen. Vi skal også bruke den i en video til. Og den kostet... 40 kroner tror jeg han kostet. På Fretex. På Fretex. Ser veldig gammel ut, ser godt brukt ut, og det passet perfekt til hva vi trengte den til. Hva slags bok er det egentlig? Ja, dette er da Verden i bilder fra 1946 til 1954. Tur nummer to på Fretex ga også resultater, og jeg fant den kurven her. Det er en sånn kurv med et hvitt stoff inni, men så har du da to hanker. 35 kroner, det er jo ingenting. Og den passer veldig fint til også en video som kommer senere denne uka her, med litt sånn last minute Halloween-kostymer. Så for 35 kroner så synes jeg virkelig ikke det var så verst. Den siste tingen vi kjøpte er bare en sånn rull med strikk. Den er kjøpt på Jysk, den også. Ja, den er kjøpt på Jysk, den kostet 17 kroner. Og er veldig grei til noe vi trenger å bruke den til. Så, altså, ellers hadde vi ikke kjøpt den. Ja, så det er da super elastic strekk. Yay! Det var det vi har kjøpt inn for Halloween-serien og Halloween-uka og sånne ting. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere har lyst til å følge med videre i den Halloween-uka her. Så hvis dere vil, så abonner gjerne på kanalen vår, så får dere beskjed når disse videoene dukker opp i løpet av uka. Følg oss på sosiale medier. Linkene ligger under her. Og følg oss også på Snapchat hvis dere vil det. Brukernavnet kommer her. Der legger vi sikkert litt ut litt bilder gjennom prosessen av å lage disse videoene. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!